Ja, president. Dette altså et forslag fra Venstre, Trine Skei Grande og Borghild Tenden, som handler om gaveforsterkning. Og gaveforsterkning, det betyr kort og godt at man har et offentlig tilskudd som knyttes til en gave. Altså hvis i dette tilfellet det museer som man har ment et godt utgangspunkt for å utvikle en slik ordning. Og da det altså, tenker man seg det slik, at når et museum får en gave, ja, så utløses det automatisk et offentlig tilskudd, kanskje i samme størrelsesorden. Så vil man jo, hvis regjeringen hadde vært villig til å gå videre og utrede dette, så vil man jo kunne da nærmere definere hva slags størrelsesordner man eventuelt ville kunne tenke seg, altså hvordan en slik ordning skulle rammes inn. Jeg regner med at de enkelte partier får redegjøre for sine standpunkter. For Høyres del så synes vi dette et godt forslag og en viktig sak å utrede. Og det handler kort og godt om at dette en type tiltak som styrker finansieringsgrunnlaget i kulturlivet, og som gjør det på en måte der andre aktører enn staten også på en måte med å legge føringer. I sakens merknader så det også regjeringspartienes innvending mot dette, nemlig at man på en måte ikke har da den fulle kontroll med hvor midlene skal gå, og man mener også at de museene som da ikke har fått slike avtaler vil komme dårligere ut, altså at det blir en forfordeling i forhold til de som da har greid å sikre seg gode avtaler og gode gaveordninger. Fra Høyres side så synes vi at nettopp det et positivt poeng. Vi mener at en slik ordning vil være et godt incitament for museene for nettopp å jobbe med å få gaver inn. Og museene skulle være godt egnet for å gjøre nettopp det. Mange typer museer har tilknytning til bransjer, tilknytning til givere av gjenstander. Det veldig vanlig i forhold til museer. Sånn sett går det an å bygge nær sagt miniprosjekter rundt enkelte små deler av museumsdriften, og da vil en slik gaveforsterkningsordning være et godt incitament til å styrke grunnlaget for egen drift. Det vil også bidra til å styrke ansvarsfølelsen generelt, altså det med å få flere private aktører inn i forhold til museene, vil jo også bidra til å styrke den holdningen som vi vel ønsker skal være i forhold til kulturminnevernet, nemlig at vi tar et felles ansvar for å ta vare på kulturarven vår. Det ikke bare på en måte noe vi kan skyve over på offentlige, betalte eller finansierte museer. Vi tror også at en slik ordning vil være veldig stimulerende for bidragsytere. Kommer man opp med en gave eller et beløp, og man vet at det suppleres også fra en annen kilde, ja, så vil det være til inspirasjon, fordi man vil se at man da vil få mer gjort for pengene. Så Høyre vil støtte forslaget, og vi har fremmet det forslaget som Venstre og forslagsstillerne da fremmet, og fått støtte fra Fremskrittspartiet, eller gjør det sammen med Fremskrittspartiet og Kristelig Folkeparti. I tillegg så vil jeg melde at Høyre også vil stemme for forslag 3 og 4 fra Fremskrittspartiet, som riktig nok, må jeg nok si, litt på siden av denne saken, men som inne på områder som Høyre har vært opptatt av i andre sammenhenger, og som vi synes det blir litt kunstig å stemme mot, selv om det som sagt ikke tema i denne omgang. Altså vi støtter forslag 3 og 4.